Velkommen tilbake igjen til en ny video på kanalen min, og i dagens video så skal jeg lage tre looker ved hjelp av ett palett. Og palettet jeg skal bruke er nemlig Anastasia sin Modern Renaissance palett. Dette nå er jo ganske omtalt palett, og jeg må si at jeg er selv veldig glad i det. Det ser sånn ut inni, og kommer med en dobbeltenderkost her, som er faktisk en av de beste dobbeltenderkostene jeg har brukt. Og ja, jeg er veldig glad i at den kommer med. Jeg føler at det er en god variasjon av varme farger, pluss litt sånn burgunderrød farger, som er kanskje litt mer mot den kalde siden. Så jeg føler liksom at det er ganske varmt palett, men har noen hint av litt kalde farger i den da. Så ja, det palettet her skal jeg da lage tre looker med i denne videoen her. Jeg skal lage en som er ganske typisk meg, sånn litt sånn mer hverdagslig sminkelook. Jeg skal også lage en ganske varm en, og til slutt lage en veldig inspirert av de burgunder røde rosa fargene her. Så ja, det er da det jeg skal gjøre innen min her, så vi kan egentlig bare sette i gang. Så jeg skal starte med den letteste looken, eller den mest naturlige looken. Så helt først skal jeg starte med å prime looken mitt. Jeg skal bruke Urban Decay sin Primer Potion. Jeg har en liten tester på den, så jeg tar og legger den på øyelokka. Blender den i. Så skal jeg ta og sette øyenskyggen på primeren, og jeg skal bruke den fargen der som heter Tempera, og det er egentlig litt mer highlightende farge, men det er den som passer best til å sette øyeskyggebasen med, så jeg tar og gjør det. Så da skal jeg starte med første fargen, som er den Rose Sienna der, som er en ganske fin brun farge. Jeg skal starte med den i globalen, og blende den da mesteparten helt ytterst i øyet, og dra den litt innover mot midten. Så da har jeg blendet ut den ganske godt ut i globalen. Den skal liksom bare være mer en overgangsfarge og ikke ha noe spesielt fokus. Så da skal jeg ta og gå inn med fargen der Warm Taupe, og den skal jeg bruke mest ytterst i globalen. Mer ut i ytterkanten av V-en her for å gjøre litt mer dybde akkurat der. Så da har jeg fokusert den høyt ytterst, dro den bittelitt inn, gikk en gang frem og tilbake igjen når det nesten ikke var noe igjen på kosten. Så nå er det i hvert fall høyt mørkest ytterst på øyet. Så da skal vi ta og gå inn med en highlightende farge på selve lokket. Jeg skal ta og gå inn med den Warmer der, den skal jeg gå over hele lokket med. Jeg legger mesteparten av skyggen helt innert i øyet, og ikke så mye høyt ytterst, for jeg vil fortsatt ha på en måte den mørke dybden høyt ytterst. Så fokuserer fargen helt ytterst, og så bittelitt innover mot den andre mørke fargen. Går også inn med litt av blendingkosten. Sånn, da har jeg tatt og lagt av den lysfargen, så jeg skal ta og gå inn med litt av Warm Taupe på nedre vippekant. Igjen så skal jeg ta og bruke den lysfargen her, den Tempera, til å highlighte under brynet og på innerkroken av øyet. Så som en liner langs pippekanten, så skal jeg bruke den fargen der Kypros Remember, som jeg skal bare legge da helt tett inntil pippekanten min, bare for å gi litt dybde og gjøre at vippene ser litt mer fyldigere ut. Så
Så skal jeg legge mascara, og jeg kommer til å bruke Dior Show Plump & Volume Mascara. Den her nå er kjempegod. Jeg tror jeg kommer til å bruke den gjennom alle lukene i den og i den her. Så ja, jeg skal bare legge den av kamera. Så da har jeg fått på mascara. Jeg har også tatt med en leppekombo, og det her nå er da MAC sin Soar Lip Liner og MAC sin Brave Lipstick. Det er utrolig flott i lag, og passer utrolig bra til denne looken her. Så det er da look nummer 1. Jeg håper at dere likte den. Så jeg skal ta og vise dere den litt nærmere. Så da er det på tide med look nummer 2, og i denne looken her så skal jeg fokusere på litt mer de varme oransje-røde fargene og den nydelige gullfargen her. Så ja, vi kan egentlig bare begynne. Jeg har allerede begynt å prime øyelokket mitt. Akkurat den samme måten som jeg gjorde på look nummer 1, så ja. Da kan vi egentlig bare sette i gang. Den jeg skal starte med først er den fargen der, Burnt Orange. Så jeg skal starte med den i globalen som en overgangsfarge. Og til en forskjell fra tidligere så skal ikke jeg legge så mye akkurat ned mot lokket. Jeg skal på en måte mer buen utover som en wingline. Så skal jeg da gå inn med den Reagere der, på samme plassen som jeg la Burnt Orange. Så skal jeg da gå inn med blendingkosten som følger med i palettet, og blende ut. Så da er det bare å bygge den oppover mot det resultatet vi har, og så tar jeg litt og litt mer innover da. Så skal jeg ta og gå inn med den gullfargen Primera over selve lokket. Så skal jeg ta og gå inn med blandingkosten som jeg hadde den regulær på, og skal gå da litt over for å blande ut kantene. Skal gå inn med den blendingkosten og blende ut. Så skal jeg ta og gå inn med den Red Osher som jeg skal da bruke i ytterkanten av V-en for å gjøre looken litt mer dypere og litt mer varmere. Og fokusere den helt ytterste. Så skal jeg bare ta og gå inn litt med blendingkosten for å blende overgangene på mørket ute i veien og det som er på lokket. Tar jeg ren blendingkost og blander ut kantene her. Når det kommer til nedre vippekant så skal jeg ta og gå inn litt med soft brown. Så skal jeg gå inn med regulær igjen på da over der jeg har lagt soft brown på nedre vippekanten. Så skal jeg ta og bare blande ut litt det som er på nedre vippekant. Så jeg skal bruke Tempera til å highlighte litt på innerkroken av øynene og under brynet. Så jeg skal ta bare og legge mascara, og så kommer jeg tilbake igjen. Så da har jeg lagt mascara. Jeg lagt en ganske dramatisk mascara, så jeg brukte da Dior Show sin Volup. På leppene mine så brukte jeg da denne lappekomboen her. Dette her nå er MAC sin Subculture Lip Liner, og dette her nå er da Buxom sin Violet Whipped Soft Matte Lip Color i fargen Nudist. Så da er øyskygge look nummer 2 ferdig. Det er da en veldig varm øyskygge look. Jeg kommer til å vise litt nærmere, men jeg håper at dere likte den. Så da er vi klar for look nummer 3. Jeg har allerede lagt basen på øyelokket mitt, så da kan vi ta og begynne med palett igjen.
Det som den looken her kommer til å være, er jo en ganske sånn sprek look. Jeg skal fokusere på de to fargene her, som blir veldig morsomt. Så da kan vi egentlig sette i gang med looken. Så skal jeg ta først og gå inn med den gule her, Golden Ocean, som en overgangsfarge. Neste farge jeg skal gå inn med er da Love Letter, så jeg skal ta og legge den i juleballen. Jeg legger også den litt i ytterkanten av øyet. Når jeg nesten ikke har noe produkt igjen på posten, så går jeg sakte, men litt etter hvert innover mot inn i krukken av øyet. Så går jeg tilbake til den første blendingkosten og blender inn her. Og jeg går også inn på da skillet mellom Love Letter og hvor jeg ikke har noe. Så jeg tar bare å bygge opp litt fargen helt ytterst her. Neste farge skal jeg gå med er den på Valentina Red. Så den skal jeg legge over lukket. Så tar jeg da den blendingkosten jeg brukte først og blender ut akkurat i skillet her fremme. Så skal jeg ta og gå inn med litt av Vampire, som bare for å highlight litt bare akkurat på selve lokket, så jeg skal ta den lille kosten som følger med palettet og legge akkurat midt på her, som litt sånn highlighter. Jeg går da inn med litt av Love Letters igjen, helt ytterst i venen. Så skal jeg ta og bruke litt av den Antique Bronze, helt i ytterkanten av venen, bare for å gi litt mer mørk dimensjon. Cyprus og Member skal jeg bruke litt i ytterkanten igjen også, for å på en måte gjør looken litt mørkere høyt ytterst. Før jeg da går inn med Love Letter igjen. Nemlig den kosten jeg begynte med. Som highlighter så skal jeg ta og bruke litt av Vampire i innerkroken av øyet. Så på nedre vippekant så skal jeg ta og gå inn med Love Letters. Prøv å få den så langt inn til vippekanten som det går an. Så skal jeg gå inn mot Golden Ocean på en litt større kost og blande da ut Love Story med Golden Ocean på nedre vippekant. Sånn, da skal jeg ta og bare legge litt liner og mascara, og så kommer jeg tilbake. Da har jeg fått på plass liner og mascara, og jeg ser at jeg trenger litt mer av Love Letter på nedre vippekant, så jeg skal ta og gå inn litt med den igjen. Og nå bare den alene uten blendingfarge. Så skal jeg ta og blende det ut. Jeg tar på mascara på nedre vippekant. Så skal jeg ta og gå inn med litt av Tempera som en highlighter under brynet. Så da er øyeskyggelooken ferdig. Jeg tenkte bare å skulle nevne hva liner og mascara jeg brukte. Jeg brukte Maybelline sin Master Precise Liquid Liner. Og så brukte jeg Dior Show sin Plump On Volume. Til denne looken her så ville jeg ha gått med MAC sin Hug Me. Jeg føler at det er en farge som er på en måte leppfargen min bare bedre. Og jeg føler at den er såpass på en måte naturlig at den ikke tar fokuset vekk fra selve øynene, for det er deg som skal være i fokus i denne looken her.
Det her nå er da den siste lykken i denne videoen her. Da har vi laget tre forskjellige lykker med å bruke Anastasias palett. Så jeg fikk tre ganske forskjellige lykker utifra det palettet her, og det er et utrolig fint palett som jeg føler at veldig mange kunne få bruk for. Det her nå er i hvert fall et veldig godt palett, og jeg er i hvert fall veldig glad for at jeg kjøpte det. Så det er da egentlig denne videoen her, så jeg håper at dere likte videoen. Om dere gjorde det, husk å gi den tommel opp. Jeg setter veldig stor pris på å få en tommel opp, og så snakkes vi da i min neste video. Ha det!